De som har forsøkt å bygge sympati for Kjosthold Moland og Joshua French har hatt store utfordringer. Så jeg foreslår hele tribunalet og aktoratet, som falskt forsøker å få oss drept, tar og henrett seg selv. Er de lykkejegere som med våpen i hånd forsøkte å finne seg lovlig arbeid i Afrika? Eller er de to kriminelle som med kaldt blod myrdet sin egen sjåfør? Som journalist er det normalt ikke min oppgave å ta stilling til skyldspørsmålet. Jeg vet ikke om de har drept sjåføren eller ikke. Men det jeg vet er at de gikk gjennom et uverdig sirkus av en rettssak som ingen bør respektere utfallet av. Jeg var der og så det. Og jeg vet at det ikke er utsendte spioner for Norge. Så er spørsmålet da. Vil noen klare å få dem hjem til Norge? Eller kommer Kjosthold Moland og Joshua French til å ende sine dager i Kongo?